Kom kvart og som lønne gå opp i 600 var gå i veste kjester. Fisk av at noen vil ikke ha akkur ønne sammen hjertet de har til lukke vid denne 45 år enn kjøpe 600 og hjertet de har til lukke vi fører med seg heit nå. Ja. Og heit er til okkur, alt sammen. Og alt det til okkur er gudli, takk for sjeinas og gudas pakkese, der hun har litt det her bygd av vidsjan. Vi halte ettersom vidt hendri og sovninga der reisene. Og vi har jo det gamle som vi løkva nevna kan jo, som vi har sunnet nu i Aralvus. Men jeg halte nu skal det runka ordentlig, så skal han ha bjør under det av hendri og som er seks under vestar vidt i kjøy. Så finner vi hele øyne, gjør bra, og finner vi den høye ordentlig. Ja, nysser og fredag i fantastisk flott å være sammen med gode fanske. Og jeg må si at det her er så flott og slasende at det er minst lykke folk som lager kongerbrytlet. Vi tar vi gjør ved vittne til et utrolig godt fotballsvar. Her er fra Birjan til enda har vi blitt 36 og gir seg dagsgrana og finner ikke alt hende å redde på. Her er fotballsvar, her er det beste. Og hette P36 er det best. Skotsi Liverpool vennjaren vil sjankt det seg til enn for så vel. En fotball dør ikke en spurning om liv og deg. Du gjerne hever nek større tøtning enn så. Vi nekker åkken så hever ikke meira og kvase enn mittlanda sunnedier ved Gundadale eller kring landet. Så vi kunne njóta at han gav av fotbollen som vi kjenner han fra B36. Og i Gundadalen har B36 gav av karmar i dag. Og innan vi blir takt i arbeidet, og i verden har vi så å si at tid i halmene nægge, per eisen tid i land på nægge. Så B36 er det fele som andre fele hitsa opp til. Her er det størst og rumlen finnes hus med ølten hentleikon og så ligger vi i farja største og beste vann og her kommer reisen en rikve av fartje som selv på i en jobb at det er arbeidet som er i nummer på 6-stedet så står jeg takk for det Tjokken som kjønner bynnen lever om å skjøpe karmene for vi sitter på den eneste der hos er vel på 6-stedet og andre fjellet to av fylla karmene rundt. Vill han ha färre vid i går att lägga gräs i av torsvölde och lägga nödjastasne av grässkvite på av i stegen. Och tar vi en flera vattartrymar i parsta felon och uppåt i Birkheimar och bygga den här. Ja, och här är det samma att vi nästa sommar för att fjällmötaste är hitta. Det blir 6-årsfjellet Champions League i morgen åpner den helt store og flotte og fulle oppgift av kampfjellet. Alte fjellet er så kjent som ved 6-årsfjellet har vi tog som ungdomsarbeid og jeg viser verste at nekk og sårball kunne røkkes har vi lett å legge godt nye i vente og hverandre. Atan av sommer er kappingar og er som enda. Du blir 16-30 i vika 8 og lærte ønd hine bæra li og tjæla vörnum. Vi er sluvans av fjellavn ordentliga understryka nevnda vi har. Tidigare största firmynden av andre fjellet fyrjum har oss ut upp til. Sjölda detta forpliktar, men er som sannlig er som en läkare til vel og virja av liva upp til.
B36 er en tøyende parstur av stoppleggene til Havnemålen og Fjellegjen. Og Fjellegjen eiser en tøyende parstur av samleggene til Nekken og Oppen som bygd var her i Høvestaden. Og det hender ikke nok, det hender ikke om en årsøk. For min var det der, vi fikk seks døde vond i havnene, nekvarsikrar, vei da svavo og sovlo. Sjallur, har vi haft en stor glede, ja det er av vatten og ungdomsvaret min, og har haft femte gong i 36, og det er jo sikker meg begge gong av mine og ryk mine fire løyma. Og det var størst, at vi har pastret at vi går av fellesskap nå, så vi må si at jeg hadde så stolt av noe fela i er. Vi fagår her og så blir 36 vurs av sammenhold her til å styrse. Vi søvner, Jons, og vidt av vidt av masterheide som mån noen år, en av nødvendig røyene, omframt av fela i filmfører her vondet i stedet på kapisene. Men nyttet de reisene, det er også glemmer nærgrann. A kvinnunar, du fyrstu mæstarnar í fyrjum Nefnabói. Og hafa við saman, góði Efnum hætti, Púrakörri, og Steika Kaprísna, hætti Spekkferri. Og svo því er svo æstu þeim öll þeir fyrja mæstar hættinu. Og allar þeir steipa sigra sem byrð 63 hefur vunni, og það er mjög yngri. Hei, så var det kanskje ønsken andre taler i stoppere fra medierne på. Så trenger vi i sykkerne i 26-stredene. Så jeg vil ha Peter Møte Høy til å takke til noen fire og især med gjestene nye til Lokke. Ja, og i kvart feirer vi at det 25 år siden kommer halve menn på å stå til å stå med 6-stredene, så støtt og støt og du bygger seg opp til å telles med den leiende fjellene i fargen. Her smale dreymar er lengtsjøle gengler ut, og skifter ut med større og glæslige dreymar, som vi med 16 kreiser sølta gengler ut nu og døv, og det sølta vi nu. Etla, som gamle Paolo sier, at det var ettom lukka gildt og tingum i fagbåten der, som hever mest tøvning, og såleis måne alle gode med 16 var eisne hever det er i kvart. Etter, Du ser hemma, att det där kappen man har, här var det sex stöver, sen allt på plats, vid tjejentrus, medstår och stund, sigen, sigen bra! Det här vi var inte långt med dig, att framtiden i första folkvalden är kvitt. Och kvitt går det ju där till Europa, kvitter, kvitter, kvitter! Gjerstadia til Lokke Ørtsålmån og lærte av grønne reises og råpe en landje lenge før i B36. Come on.